Leksjon 1. Vær oppmerksom. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å være oppmerksom på omgivelsene våre. Hei, John. Absolutt. Å være bevisst kan hjelpe oss å unngå potensielle farer. Nøyaktig. Hva er noen tips du har for å holde deg våken? Se alltid rundt og ta hensyn til folk i nærheten. Godt råd. Jeg tror også det er viktig å holde eiendelene våre trygge. Ja, det er avgjørende å holde poser tett og være oppmerksom på varene våre. Å stole på instinktene dine er også nøkkelen, ikke sant? Definitivt. Hvis noe føles dårlig, er det best å forlate situasjonen. Jeg er enig. Bevissthet er et verdifullt verktøy for sikkerhet. Leksjon 2. Bryggeteknikker. Morgen, Anna. Har du noen gang tenkt på hvor avslappende det kan være å brygge din egen kaffe? Hei, John. Ja. Det sparer penger og er et morsomt ritual. Absolutt. Hvilken bryggeteknikk foretrekker du? Jeg elsker å bruke en fransk presse, det gjør kaffen fyldig og smakfull. Det høres deilig ut. Jeg bruker vanligvis en pour-over-metode. Pour-over er også flott. Den lar deg kontrollere bryggetiden. Nøyaktig. Har du noen tips til nybegynnere? Start med nykvernet kaffe, det gjør en stor forskjell i smak. Det skal jeg huske på. Det er fint å oppdage nye metoder sammen. Leksjon 3. Innsikt fra fortiden. Hei, Anna. Jeg leste om trikk fra 1907. De gir så mye informasjon om hverdagen. Hei, John. Det er fascinerende. Selv om de kan romantiseres, ikke sant? Ja, de fremhever ofte det ideelle fremfor virkeligheten. Men de gir likevel verdifull innsikt i datidens kultur. Nøyaktig. Det er interessant å se hvordan livet har endret seg. Jeg elsker å lære om historie gjennom bilder. Det er så engasjerende. Avtalt. Hvilken epoke fascinerer deg mest? Jeg er virkelig inne i viktoriansk tid, mote og skikker er spennende. Det er et godt valg. Jeg vil gjerne utforske den tidsperioden mer. Leksjon 4. Piknikplanlegging. Hei, Anna. Det ser ut som det kan regne. Kan vi fortsatt ha piknik? Hei, John. Absolutt. Bare ta med en paraply for et lett deksel. Det er en smart idé. Vi kan fortsatt nyte utendørs med litt skygge. Nøyaktig. En piknik kan være koselig selv om det regner. Hva bør vi pakke til piknik? La oss ta med noen smørbrød, frukt og kanskje varm te. Varm te høres perfekt ut for en regnværsdag. Ja. Og vi kan sitte under paraplyen og nyte utsikten. Jeg er spent. En regnfull piknik kan være en unik opplevelse. Leksjon 5. Hotellpriser. Hei, Anna. Jeg var nysgjerrig på hotellpriser. Hvor mye koster det per natt hos deg? Hei, John. Våre priser varierer avhengig av sesong og romtype.
Det gir mening. Hva er gjennomsnittsprisen for et standardrom? Det er rundt $150 per natt, men vi har spesialtilbud av og til. Spesialtilbud høres tiltalende ut. Hvordan finner gjestene ut om dem? Vi promoterer dem gjennom våre nettsider og sosiale mediekanaler. Smart markedsføring. Spør gjester ofte om rabatter? Ja, det gjør de. Vi prøver å imøtekomme rimelige forespørsler. Det er en god tilnærming. Det er mer sannsynlig at glade gjester kommer tilbake. Leksjon 6. Morsom trening. Morgen, Anna. Har du tenkt på å sette opp en liten hinderlupe for en treningsøkt? Hei, John. Det er en fantastisk idé. Det ville vært morsomt og utfordrende. Nøyaktig. Vi kunne bruke kjegler, tei og til og med noen hindringer. Jeg elsker det. Det ville være en fin måte å krydre rutinen vår på. I tillegg kan vi invitere venner til å bli med oss for en vennlig konkurranse. Det ville gjøre det enda morsommere. Alle elsker en utfordring. Høyre. Det vil motivere oss til å flytte grensene våre. Jeg er spent. La oss planlegge det til helgen. Høres ut som en plan. Jeg kan ikke vente med å komme i gang. Leksjon 7. Følge instruksjoner. Hei, Anna. Jeg hørte noen si, i OK, vær så snill å følge meg. Hva tror du det betyr? Hei, John. Det indikerer vanligvis at noen leder an. Høyre. Det brukes ofte i turer eller demonstrasjoner. Nøyaktig. De ønsker å guide deg til neste destinasjon. Har du noen gang måttet følge noen på et nytt sted? Ja, under en bytur. Det var morsomt å oppdage nye steder. Lærte du noe interessant? Absolutt. Jeg fant ut om den lokale historien og kulturen. Det er flott. Å utforske med en guide kan forbedre opplevelsen. Leksjon 8. Safe spaces. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å skape et trygt miljø på jobben. Hei, John. Ja. Det er viktig hvor alle stemmer blir hørt. Hvilke skritt tror du vi kan ta for å oppnå det? Vi bør oppmuntre til åpen kommunikasjon og aktiv lytting. Flott idé. Det kan hjelpe alle til å føle seg verdsatt. Nøyaktig. Regelmessige innsjekkinger kan også gjøre en forskjell. Det liker jeg. Det viser at ledelsen bryr seg om ansatte. Ja, og det fremmer en følelse av fellesskap blant teamet. Jeg vil gjerne implementere disse strategiene på arbeidsplassen vår. Leksjon 9. Duftsopper. Hei, Anna. Jeg tenkte på å lage noen duftsåper. Hva synes du? Hei, John. Det er en god idé. Jeg elsker lavendel. Det er så beroligende. Lavendel er kjempegodt. Har du noen andre favorittdufter? Jeg liker også sitrusdufter som sitron og appelsin. De er forfriskende. De er perfekte for en lys, oppløftende stemning.
Ja. Vi kan til og med blande dem for å lage unike blandinger. Det høres gøy ut. Hvordan synes du vi bør starte? Vi bør samle alle ingrediensene og finne en enkel oppskrift på nettet. Jeg gleder meg til å eksperimentere med forskjellige dufter. Leksjon 10. Deilige forberedelser. Hei Anna, jeg planlegger et middagsselskap denne helgen. Det høres deilig ut. Hei John, det er kjempebra. Trenger du hjelp med forberedelsene? Ja, jeg kunne trenge litt hjelp med forretter. Jeg vil gjerne hjelpe. Hva har du i tankene? Jeg vurderer å lage bruschetta og filtesopp. De høres velsmakende ut. Jeg kan hjelpe til med å kutte ingrediensene. Perfekt. Jeg tar meg av matlagingen mens du forbereder. Teamarbeid gjør det enklere. Jeg gleder meg til å nyte måltidet sammen. Jeg også. Det blir en morsom kveld med god mat. Leksjon 11. Måltidsanbefalinger. Morgen, Anna. Jeg har nettopp spist det deiligste måltidet. Hei John, hva spiste du? Jeg prøvde en ny italiensk restaurant, og pastaen deres var fantastisk. Det høres herlig ut. Fikk du noen dessert? Ja. En rik tiramisu som smeltet i munnen min. Enam? Jeg elsker tiramisu. Noen andre anbefalinger fra menyen? Definitivt. Hvitløksbrødet deres var også perfekt. Jeg skal sjekke det ut. Nyt måltidene dine og gi meg beskjed hvis du trenger flere anbefalinger. Jeg vil. Jeg elsker å dele gode matopplevelser. Leksjon 12. Kunsten å manøvrere. Hei Anna, jeg leste om avtaler og pragmatisk manøvrering i forhandlinger. Hei John, det høres interessant ut. Det er fascinerende hvordan forhandling kan være en kunstform. Absolutt. Det handler om å finne balansen mellom hva du ønsker og hva den andre parten trenger. Ja, noen ganger føles det til og med som det umuliges kunst. Here. Kreative løsninger kan utgjøre en stor forskjell når det gjelder å nå mål. Jeg er enig. Har du noen gang måttet bruke disse ferdighetene i det virkelige liv? Ja, jeg måtte forhandle om en bedre pris på en bil en gang. Hvordan gikk det? Jeg gjorde min research og presenterte saken min selvsikkert, noe som hjalp mye. Leksjon 13. Levering er viktig. Morgen, Anna, jeg har nettopp gjennomgått presentasjonen din. Det var grundig og sammenhengende. Hei John, takk. Jeg jobbet hardt med det. La du merke til noe spesifikt? Det gjorde jeg. Jeg la imidlertid merke til at leveringen din kunne være litt mer engasjerende. Det er greit å vite. Hva foreslår du for å forbedre det? Kanskje innlemme litt historiefortelling for å gjøre det mer relatert? Det er en fantastisk idé. Folk elsker historier. Nøyaktig. Det er med på å fange publikums oppmerksomhet. Det skal jeg øve på til neste presentasjon.
Noen andre tips? Bruk også mer visuelle elementer. De kan forbedre budskapet ditt effektivt. Leksjon 14, sikkerhetssjekkpunkt. Hei Anna, når vi går mot sikkerhetskontrollen, la oss huske det viktigste. Hei John, ikke sant? Vi bør sjekke at vi har ID og billetter klare. Definitivt. Det er alltid godt å være forberedt for å unngå forsinkelser. Og ikke glem å ta av oss skoene og beltene på forhånd. Nøyaktig. Jeg ser alltid ut til å glemme noe i hastverket. Jeg også. Det er en god vane å lage en sjekkliste før du reiser. Flott idé. Vi kan sikre at vi ikke går glipp av noe viktig. Jeg noterer det. Reise kan være stressende, men planlegging hjelper. Absolutt. Litt forberedelse går langt. Leksjon 15, kondisjonsøkter. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på forskjellige treningsrutiner. Hei John, det høres interessant ut. Hva slags foretrekker du? Jeg vanligvis gjør cardio for vekttap. Det hjelper meg å holde meg i form. Det er flott. Cardio er også utmerket for hjertehelsen. Ja. Jeg liker å løpe og sykle. De holder energinivået mitt oppe. De er morsomme. Jeg foretrekker dansetrening. De er morsomme og effektive. Dansetrening høres ut som en eksplosjon. Det er en fin måte å trene på uten at det føles som et ork. Nøyaktig. I tillegg kan det være en sosial aktivitet hvis du blir med i en klasse. Det vil jeg gjerne prøve. Å blande treningsakter kan holde ting friskt og spennende. Leksjon 16, utforske London. Hei Anna, jeg har tenkt på en tur til London. Hei John, det høres perfekt ut. Det er så mye historie og moderne landemerker å utforske. Absolutt. Jeg gleder meg til å se Tower of London og Buckingham Palace. De må ses. Har du tenkt på å besøke noen museer? Ja. British Museum står høyt på listen min. Den er full av fascinerende gjenstander. Det er et godt valg. Jeg vil også gjerne utforske gatekunsten i Shoreditch. Definitivt. Vi kan blande historie med moderne kultur. Jeg er spent. London byr på en unik blanding av opplevelser. Avtalt. Det blir så gøy å planlegge denne turen. Leksjon 17, surfedrømmer. Hei Anna, har du noen gang tenkt på å prøve å surfe? Hei John, det hadde vært så gøy. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å surfe. Samme her. Det ser spennende ut å ri på bølgene. Absolutt. Dessuten virker det som en flott treningsøkt for hele kroppen. Here. Jeg har hørt at det virkelig hjelper med balanse og kjernestyrke. Ja. Å være ute i havet må være så forfriskende. Jeg kan bare forestille meg. Vet du om noen gode surfesteder? Jeg har hørt at Hawaii er fantastisk for surfing. Hva med deg?
Jeg har også hørt gode ting om Californias strender. Leksjon 18, hjemmelagde produkter. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å lage noen produkter hjemme. Hei, John, det er en god idé. Hva slags produkter lager du? Jeg har begynt å lage noen naturlige stearinlys og såpe. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker hjemmelagde lys, de lukter fantastisk. Det gjør de virkelig. I tillegg kan du tilpasse duftene. Nøyaktig. Hvilke dufter liker du å bruke? Jeg liker lavendel og eukalyptus, de er så beroligende. Det er fantastiske valg. Jeg vil gjerne lære å lage dem. Jeg kan vise deg prosessen. Det er ganske morsomt og kreativt. Leksjon 19, dress meninger. Hei, Anna, liker du denne kjolen jeg fant? Hei, John, jeg elsker fargen, men den ser for stram ut. Det synes jeg også. Det er pent, men komfort er viktig. Absolutt. Det er ingenting verre enn å føle seg begrenset. Kanskje du kan finne en lignende kjole i løsere passform? Det er en god idé. Jeg vil fortsette å lete. Det handler om å finne noe som får deg til å føle deg bra. Nøyaktig. Mote skal være både stilig og komfortabel. Jeg er sikker på at du snart vil finne den perfekte kjolen. Leksjon 20, jungellyder. Hei, Anna. Jeg lyttet nylig nøye til lyden av jungelen under turen. Hei, John, det høres fascinerende ut. Hva hørte du? Jeg kunne høre merkelige dyrerop rundt meg. Det var fascinerende. Wow. Overrasket noen lyder deg? Ja. Det var noen skumle hyl som runget gjennom trærne. Det må ha vært spennende. Så du noen av dine? Jeg så noen fargerike fugler og til og med et par aper som svingte seg gjennom grendene. Så spennende. Jungelen må ha følt seg levende med aktivitet. Det gjorde det virkelig. Den tykke jungelen var full av overraskelser ved hver sving. Leksjon 21, foreldrepermisjon. Hei, Anna. Jeg har lest om retningslinjer for foreldrepermisjon og deres betydning. Hei, John, det er et interessant tema. Hvorfor er de så avgjørende? De gir familier tid til å knytte bånd til sine nye barn. Nøyaktig. Det er viktig for begge foreldrene å være involvert i de tidlige dagene. Høyre. I tillegg bidrar det til å redusere stress for nye foreldre. Synes du bedrifter gjør nok for å støtte dette? Noen er det, men det er fortsatt en lang vei å gå for rettferdig kompensasjon. Absolutt. Det er viktig for ansatte å føle seg støttet i denne tiden. Jeg er enig. En god politikk kan utgjøre en stor forskjell for familier. Leksjon 22, sette seg inn. Hei, Anna. Jeg jobber med markedsføring i et teknologiselskap. Hei, John, det er flott. Noen tips for å finne seg i en ny jobb? Ja.
Jeg anbefaler å bli kjent med kollegene dine tidlig. Det er en god idé. Å bygge relasjoner kan utgjøre en stor forskjell. Ikke nøl med å stille spørsmål, det viser at du er ivrig etter å lære. Jeg er enig. Det er også viktig å forstå bedriftskulturen. Nøyaktig. Å bli med i teamaktiviteter kan hjelpe deg med å integrere raskere. Det skal jeg huske på. Det handler om å være proaktiv. Høyre. Å ta initiativ kan føre til store muligheter. Leksjon 23. Navigere i samtaler. Hei Anna, noen ganger synes jeg det er vanskelig å navigere i vanskelig dialog. Hei John, jeg forstår. Samtaler kan være vanskelige, spesielt med komplekse temaer. Nøyaktig. Jeg føler at jeg ofte går glipp av viktige poeng. Har du prøvd å oppsummere det du hører? Det kan bidra til å avklare ting. Det er en god idé. Oppsummering kan gjøre det lettere å følge. Ja. Og å stille spørsmål kan også lede samtalen i en bedre retning. Flott poeng. Det oppmuntrer den andre personen til å utdype. Nøyaktig. Å engasjere seg i aktiv lytting er nøkkelen til bedre samtaler. Det skal jeg øve mer på. Takk for tipsene. Leksjon 24. Markedsføring i sosiale medier. Hei Anna, jeg tenkte, burde vi også fokusere på markedsføring i sosiale medier? Hei John, det er en god idé. Sosiale medier er et så kraftig verktøy i dag. Absolutt. Det gjør at vi raskt kan nå ut til et bredere publikum. I tillegg kan vi engasjere oss direkte med publikum gjennom kommentarer og meldinger. Høyre. Det føles mer personlig, noe som kan bygge merkelojalitet. Nøyaktig. Har du noen spesifikke plattformer i tankene? Jeg tror Instagram og Facebook kan være bra for visuelt innhold. Avtalt. TikTok blir også stadig mer populært, spesielt blant yngre publikum. La oss lage en strategi som inkluderer alle disse plattformene. Leksjon 25. Å drive med hobbyer. Morgen, Anna. Jeg tror at å tilbringe tid med familie og venner eller å drive med hobbyer er avgjørende for vårt velvære. Hei John, jeg er helt enig. Hobbyer gir en fin måte å slappe av på. Ja. De hjelper oss også å uttrykke vår kreativitet og lindre stress. Hvilke hobbyer liker du? Jeg elsker å male og gå på tur. De holder meg balansert. De høres fantastisk ut. Jeg liker lesing og hagearbeid. Begge er gode for avslapping. Det er viktig å få tid til dem. Definitivt. De beriker livene våre og gjør oss lykkelige. Jeg tror vi bør planlegge en hobbydag sammen snart. Leksjon 26. Matvalg. Hei Anna, har du noen gang vært på en buffet hvor du kan velge forskjellige typer mat? Hei John, ja. Det er så morsomt å velge mellom salater, supper, kjøtt og brød.
Jeg elsker den variasjonen. Du kan prøve litt av hvert. Nøyaktig. Det er en fin måte å oppdage nye smaker på. Har du en favorittmat å velge på buffeter? Jeg pleier å gå for salatene først, de er forfriskende. Godt valg. Jeg pleier å fylle på kjøttet. Det er deilig. Det er fint å ha alternativer for å tilfredsstille ulike trang. Absolutt. Buffeter er perfekte for eventyrlystne spisesteder som oss. Leksjon 27, tilbehør. Hei Anna, ved bestilling tenker jeg alltid på tilbehør. Hei John, det er flott. De kan virkelig forbedre et måltid. Ja. Vil du ha tilbehør til hovedretten? Ja, jeg vil gjerne ha noen pommes frites, takk. Godt valg. Pommes frites er alltid en favoritt. De er sprø og deilige. Foretrekker du dem med ketchup eller mayo? Jeg elsker dem med ketchup. Det tilfører den perfekte smaken. Jeg foretrekker mayo, det er en fin vri. Interessant. Tilbehør kan virkelig personliggjøre en måltidsopplevelse. Leksjon 28, hvor kommer du fra? Hei Anna, jeg er fra Canada. Hva med deg? Hei John, jeg er fra USA. Hva bringer deg hit? Jeg kom for et arbeidsprosjekt, men jeg nyter også den lokale kulturen. Det høres spennende ut. Hva liker du best med kulturen her? Jeg elsker maten og de vennlige menneskene. Alt føles så innbydende. Jeg er enig. Mangfoldet her er fantastisk. Har du prøvd noen lokale retter? Ja, jeg spiste deilig grillmat i går. Hva er favorittmaten din? Jeg liker virkelig meksikansk mat, smakene er så levende. Det er et godt valg. Jeg burde prøve litt meksikansk mat mens jeg er her. Leksjon 29, produksjonsendringer. Hei Anna, jeg har lest om hvordan produksjonsbasen vår har blitt erodert. Hei John, ja. Det er bekymringsfullt at så mange bedrifter, store og små, har gått til veggs. Absolutt. Det påvirker økonomien og jobbmulighetene for mange mennesker. Tror du det er en måte å gjenoppleve produksjonsindustrien på? Jeg tror det kan hjelpe å investere i teknologi og opplæring. Det gir mening. Dyktige arbeidere er avgjørende for moderne produksjon. Høyere. Det handler også om å tilpasse seg nye markedskrav. Nøyaktig. Bedrifter må være fleksible for å overleve i dagens økonomi. Jeg håper vi ser positive endringer snart. Leksjon 30, bli med i lojalitetsprogrammer. Morgen, Anna. Jeg tror jeg blir med i lojalitetsprogrammet i favorittbutikken min. Hei John, det er en smart avgjørelse. Lojalitetsprogrammer kan tilby store fordeler. Ja. Jeg har sett at de gir rabatter og eksklusive tilbud. I tillegg kan akkumulering av poeng føre til gratis varer eller tjenester.
Nøyaktig. Det føles som en belønning for å handle der regelmessig. Har du sjekket detaljene i programmet deres ennå? Jeg har. Det ser veldig enkelt og brukervennlig ut. Det er viktig. Jeg elsker programmer som er enkle å navigere. Jeg melder meg definitivt på i dag. Leksjon 31, vær under vær. Hei Anna, det er vanligvis sol her, men det kan bli kaldt om vinteren. Hei John, det er interessant. Hvordan forbereder folk seg på kulden? Mange investerer i gode vinterklær og varmesystemer. Det gir mening. Er det en matbutikk i nærheten for forsyninger? Ja, det er en bare noen kvartaler unna. Det er veldig praktisk. Stor. Jeg liker alltid å ha et lager med varme drikker om vinteren. Jeg også. Varm sjokolade er min favoritt-vintergodbit. Jeg liker urtete, det er beroligende på kalde dager. Vi burde gå til den matbutikken sammen en gang. Leksjon 32, refleksjon over livet. Morgen, Anna, hvis jeg kunne gå tilbake i livet mitt, ville jeg gjort noen ting annerledes. Hei John, det er en tankevekkende idé. Hva ville du endret? Jeg tror jeg ville tatt mer risiko og reist mer da jeg var yngre. Det høres verdifullt ut. Å reise byr på så mange livserfaringer. Nøyaktig. Jeg skulle ønske jeg hadde utforsket forskjellige kulturer tidligere. Hva med deg? Er det noe spesifikt du ville gjort annerledes? Jeg ville tilbrakt mer tid med familie og venner. De øyeblikkene er dyrebare. Absolutt. Forhold er det som virkelig betyr noe i livet. Jeg vil sette pris på disse forbindelsene fremover. Leksjon 33, kroppsspråk. Hei Anna, jeg leste at speiling av den andre partens kroppsspråk kan bygge rapport. Hei John, ja. Det er en fascinerende måte å skape forbindelser på. Hvordan fungerer det egentlig? Når du etterligner noens bevegelser, får det dem til å føle seg forstått og komfortable. Det gir mening. Har du prøvd det i samtaler? Ja, det hjelper virkelig i intervjuer og nettverksarrangementer. Interessant. Har du noen tips for å gjøre det naturlig? Start med subtile bevegelser, som å lene seg fremover når de gjør det. Godt råd. Det handler om å være ekte i samspillet.